Nå må du ta oss og holde kameraet godt for mamma, ok? For dette er kjempeviktig at dette blir bra. Det er innmari viktig for mamma at dette blir bra. Mitt motto i livet har alltid vært å gripe sjansene, de som byr seg, og også skape noen sjanser selv. Welcome and bienvenue, welcome. Takk for ditt gode humør. Hjertelig velkommen til den første utgaven av programmet Tett på, der vi skal litt under overflaten på kjente folk vi allerede tror vi vet en del om. Hjertelig velkommen til deg, Anita Skorven. Take my bubble bath, take me on a cruise. Du, jeg tenkte først å ta tak i en episode der du hadde en litt, helt sagt, litt voldsom opplevelse i fjor sommer. Det her blir teit. Det her blir veldig teit. Tusen takk for at du kom, Anita, og tusen takk for at dere så på. Det var bra, eller?